Ja, Henrik Lørdag, da vanker det 3 poeng til Asker, gjør det ikke det? Nei, altså vi åker jo til Føyka for å ta 3 poeng, vi. Og vi tror vi kan gjøre Og hvorfor det? Jeg ser du har tatt på deg klærne til Kristoffer det. Tollås. Er det noe spesielt symbol i det? Askegutt som han var? Ja visst, nei altså Tollås er jo en god spiller som ni vet. Og han har jo vært viktig for oss. Men vi har mange andre også bra. Og vi er veldig sterke offensivt spesielt, så jeg har tro på at vi kommer til å gjøre de målene som trengs for å vinne. Dere har fart framover. Er det det som er deres våpen? Ja, fart både på ball og i driblinger. Så vi har mye kreativitet. Så litt sånn uforutsigbart. Så jeg tror det, når det funker for oss, så tror jeg det er vanskelig å spille mot oss. For ikke engang vi vet hva som kommer til å skje iblant. Og skal vi være ærlige, så tror vi det blir en veldig morsom fotballkamp mellom to gode lag. Det blir alltid spennende mellom Bærum og Asker. Uansett om det står et lag som leder med et par mål eller ikke, så det er alltid spennende. Det er mye nerv, og vi håper jo det kommer mye folk. Nå når jeg har invitert alle barn kommer inn gratis. Det er et veldig godt tiltak. Så vi håper jo på mye folk og god stemning. Det gjør vi. Så ses vi lørdag. 3 poeng til Asker, som sagt. 3 poeng til Bærum, Arne.